내려올 것 같아, 나랑 누나. 빨개야, 디더 머쉬럼 돌아가기 좀 수입해. 엔더맨. 어, 드래프나. 나이, 폰던스완. 아우. 아우, 폰, 아우. 아우, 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 애틀 내 바로, 아우, 아우. 트레 미시시피. 피레 미시시피. 삼 미시시피. 6 Mississippi. Oh, what do I flog a Mr. Fool for remake? With the council of pickaxing. Mr. 7 Mississippi. Oh, I can flog a Miss. 8 Mississippi. No, 3. No, come here. There, yeah. Ow, no, I, Aha, noob. 10 Mississippi. Da var jeg ferdig. Det er den farligste formen som finnes. Sånn. Jeg skal sjekke hvor du skjønner noe sitt. Hallo? Ok. Hva skjer? Der er han. Faktisk ikke så galt. Jeg mistet... Og søren, Haudrit var liksom snudd andre veien. Åh. Åh, what the fuck? Det er en slott. Ah, jeg har en sånn drowned ting. Ja, hvis du finner noe med en sånn trident, så drep deg. Ja, det vet jeg. Ai, ai, jeg støkk, jeg støkk, jeg støkk, jeg støkk! Bjella mi, ta bjella mi, ta bjella mi. Tepp meg, tepp meg, tepp meg, tepp meg. Bjella mi. Ah, åh, herregud. Her er det mange. Oi, jævlig. Ja, det er litt sånn. Jeg er lava, jeg er lava. Det er noe kødd der rundt der. Her på autoklikk. Ja. What? Holy shit.